Nej, det är med Janne. Jag drops i munnen. Nu är klockan 11:30 på kvällen och det är fredag idag. Idag har jag varit på jobb, så kommer jag hem och så har jag lagt och slappa av sidan. Och nu 11:30 på kvällen kommer på det att kanske jag ska vara med Theodor och kanske jag ska vara med han på hytten imorgon. Hytten i Hardanger. Så nu har jag hastepackat denna bagen. Jag har egentligen allt för massa ting med mig, men det går fint. Jag ska vara vecka idag fredag och nu ska jag dra till Theodor och sova hos han till imorgon som är lördag och då drar vi upp på hytten hans som är i Hardanger. Och så var det till söndag. Så det är 2 dagar. Men man tränger egentligen ganska massa ting för 2 dagar. Hvis man tar med sig allt man brukar på 2 dagar, då är det ganska massa ting. Men jag har egentligen lite dålig tid för det tar mig 40 minuter att köra till Theodor, så jag kommer till vara framme efter klockan 12 i natt. Och det var inte helt det som var planen, men jag bestämde mig inte för att dra för ett par minuter sedan. Det är min egen fel. Sol håller på att gå ner. Det går inte att se det. Det går inte att se solen en gång, men han är där. Jag går med joggebukser. Sedan nu ska jag bara köra. Jag slog hodet mitt i taket på bilen. Jag tror egentligen att jag har allt för massa ting med mig. Jag ska vara väck i 2 dagar. Nu ska jag ta och köra till Theodor. Då börjar jag att köra. Med håndbräcket oppe, tydeligvis. Det var ikke så langt oppe. Men håndbräcket mitt funker ikke uansett da. Så jeg kunne sikkert kjørt et stykke med håndbräcket helt oppe. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Jeg synes det er kjempegøy å kjøre bil når det er mørkt ute. Med mindre, det er så mørkt at jeg ikke kan se noen ting. Og ikke kan se veien engang. Nå er jeg kommet til Theodor, og jeg skal sove her i natt. Og så drar vi på hytte i morgen. God natt! Jeg sitter med solbriller på i tunnelen. Vi kom til hytten til Theodor. Sånn! Nå var ikke det så gult lys lenger. Vi er på hytten til familien til Theodor. Så familien hans er også. Der er Theodor. Akkurat nå er vi et hus som ikke er ferdig bygd enda. Men det er mange forskjellige små hytter her. Og alle har hver sin mening. Og dette her som vi er i nå er ikke ferdig bygd. Men vi skal sove her inne. Jeg blir så allergisk inni de andre. For det er alt av husstøv, kattehår fra da katten deres har vært her. Men jeg blir allergisk ute også. For jeg er allergisk mot alle trærne som eksisterer på hele Vestlandet. Og jeg er allergisk mot gress. Det tok sånn 2 timer å kjøre hit. Theodor er å fikse litt ting. Sånn fikser sånn at vi har vann og sånt. Med morfaren sin. Og jeg sitter og redigerer. Jeg skal vise noe veldig lurt jeg tok med meg hjemmefra. Kanskje det lureste du kan ta med deg når du skal noen steder. Det var en ziplock-pose med godteri. Det er sånne drops, egentlig. Og de er kjempegode. Det var egentlig det jeg skulle vise. Jeg synes det var genialt. Nå er meg og Theodor på vei til butikken inne i Skinsarvik. Jeg vet ikke helt hva vi skal der, men vi skal der. Og det er veldig fint utenfor. Det var det. Livsoppdatering. Jeg mistet Theodor på butikken. Nå har vi vært inne på butikken, og det var kjempe mange folk der. Og det var et kjempelite sted. Og sånn 2 andre enn oss gikk med munnbind. Det var ikke mange som gikk med munnbind. Altså sånn, det er sikkert ikke påbudt med munnbind her. Men det er jo lov til å tenke litt selv. Ikke for å være en bitch. Spesielt når man er på et feriested. Nå står vi i mørket utenfor det lille huset vårt, og skal pusse til hendene. Hva faller du av den? Ok. Meg og Theodor er inne i huset vårt nå, annekse. Resten av familien hans er i noen av de andre husene. Det er liksom mange små hus som inneholder forskjellige ting. For eksempel det ene huset, det er for eksempel stue og kjøkken. Og så er det ene huset 2 soverom og do. Og dette her er ikke ferdigbygd enda. Jeg vet ikke hva det skal bli. Men her sover nå i alle fall vi. Nå er klokken 11:45 på natten. Vi har vært oppe og spist taco til middag, spilt yatzy. Jeg vant den ene gangen. Og så har meg og Theodor drevet tegnet. Først skal jeg vise tegningene laget av Theodor. Kan dere si om han ligner eller ikke? Og så skal jeg vise den her. Jeg vet ikke helt hva det er. Den er skummel. Så er det dette spøkelset her. Det spøkelset var søtt. Hun griner. Neste har jeg fått litt traumer av. Det er et kvinnemenneske, og hun er egentlig bare veldig skummel. Og etter jeg designet hun, begynte jeg å bli redd. For nå er vi midt i skogen, og jeg bare ser for meg at hun kommer gående ned stien, og er veldig sånn merkelig. Dette er kanskje mening. Hvorfor? Jeg kommer ikke til å ta dette mye. Det var i alle fall tegningene mine. Theodor lagde en tegning av meg. Her er den. Nå skal vi nok legge oss. Siste ting jeg skal si. Vi ligger. Det var skummelt. Det var vondt i Theodor. Dette her er hva rommet ser ut. Jeg greier ikke å snakke. Hvordan rommet ser ut. Ha det. God natt.
Nå kan jeg vise hvordan det ser ut inn i den ene hytten. Dette her er stuen. Det var stuen. Og så kan vi gå inn her på kjøkkenet. Og du må være veldig forsiktig, fordi Theodor kan slå hodet sitt, for døren er så liten. Dette er kjøkkenet. Vi har vatten. Vi har vatten. Det var det. Håper du likte hytten. Ha det. Theodor kan ikke stå inne på kjøkkenet, fordi han er alt for høy. Han er for høy. Jeg er nede, hvor meg og Theodor sov. Jeg må fikse nesen min. Fordi jeg har allergier. Det var det. Takk for at du så på. I stedet meg og Theodor slappet av, og jeg holdt på å sovne. Og nå har vi spist pølse, og jeg skal begynne å pakke tingene mine litt. Fordi klokken er snart 3, og vi bruker jo 2 timer hjem til Theodor. Men jeg bruker jo også 1 time fra Theodor til meg, så jeg bruker 3 timer hjem. Så hvis jeg ikke skal komme hjem for sent, er det lurt å kjøre snart. Har jeg noe i nesen? Det var dumt. Vi har kommet oss inn i bilen. Det står at det er 29 grader ute. 29 grader! Det er nesten 30. Ja. Så det er veldig varmt. Jeg gleder meg til å vaske håret. Jeg har bare vært vekk i 2 døgn, men jeg gleder meg fortsatt til å vaske håret. Så nå skal meg og Theodor kjøre hjemover, sånn at jeg ikke er hjemme for sent i dag. Siden jeg skal på jobb i morgen! Nå har vi vært på bensinstasjonen og kjøpt is, siden det er ekstremt varmt ute. Nå står det at det er 30 grader ute. Dette er den beste isen. Da er jeg tilbake i bilen min. Det er kokvarmt her inne. Jeg har litt ondt i hodet. Men nå skal jeg i alle fall komme meg hjem. Men Theodor er hjemme nå. Nå er jeg hjemme igjen, og jeg har vært hjemme i et par timer nå. Jeg har egentlig bare slappet av, for jeg har hatt litt ondt i hodet. Så jeg har prøvd å drikke litt vann. Det har hjulpet litt. I dag skal jeg egentlig bare bruke dagen til å være med meg selv. Klokken er 10:52. Jeg har hatt en litt sånn treg start på morgenen, fordi at jeg har fri, og jeg bare var veldig sliten. Jeg tenker jeg bare starter med å klippe på meg. Nå har jeg fått på meg andre klær, og nå skal jeg vet ikke hva jeg skal. Jeg skal kanskje børste håret mitt, fikse meg litt mer, så er jeg ferdig. Nå er jeg ferdig å gjøre meg klar. Jeg har nødt til å gå opp og lage meg en iskaffe. Iskaffe er en viktig del av hverdagen min. Det er bare sånn det er. Før jeg skal lage iskaffe, kan jeg vise hva jeg skal gå med i dag. Jeg må ha på meg sko. Det har ikke jeg nå. Men jeg går med denne svarte singleten fra Chiquelle. Og disse dressbuksene. De er også fra Chiquelle. Og så har jeg denne vesken her. Det er egentlig en kameraveske. Jeg bare går med den. Og nå skal jeg gå og lage iskaffe. Jeg har et glass med kaffe som jeg har til kjøleskapet. Jeg tar over meg denne her nå, for jeg trenger ikke den på meg. Akkurat. Så heller jeg kaffen opp i dette større glasset. Dette er større glasset. Jeg skal ta syrup oppi. Så heller jeg melk oppi. Og så det siste jeg gjør, er å ta isbiter oppi. Jeg bør også egentlig lage meg noe mat, men jeg bare vet ikke hva. Et insekt. Det var faktisk et veldig skummelt insekt. Er det dumt å spise skive med makrell i tomat? For jeg synes makrell i tomat er ganske godt. Så jeg skal ta disse skivene i brødristeren. Og så skal jeg spise skive med makrell i tomat. Kult. Jeg skal åpne makrell i tomaten. Det hørte sarkastisk ut, men jeg elsker makrell i tomat. Da jeg var liten, stjal jeg disse fra kjøleskapet. Og så tok jeg en skje og bare satt og spiste ut av boksen. Men jeg endte jo opp med å kutte meg på de skarpe greiene her da. Og så begynte jeg å blø. Det skjedde noe. Det går fint. Det er en stund siden jeg har spist makrell i tomat. For det er liksom ikke et sånt pålegg du vil ta med på skolen. Eller faktisk, hvis du vil ta makrell i tomat med deg på skolen, gjør det. De som synes det er ekkelt, får bare synes at det er ekkelt. Det skal ikke stoppe oss som liker makrell i tomat for å spise makrell i tomat. Jeg er ferdig å spise skivene mine. Men det var mer makrell i tomat igjen i boksen, så jeg bare spiser det opp. Nå skal jeg ta og kjøre opp på et sted hvor jeg kan hente en pakke. En butikk. Og så skal jeg hente en pakke, siden jeg har fått pakke i posten. Så da skal jeg bare ta på meg sko, og så kjøre opp. Her står bilen min. Det er alt for varmt inni her, så jeg må bare få av meg jakken. Så skal jeg ta og kjøre opp og hente en pakke. Da var jeg innom butikken. Det er så varmt, så jeg kjøpte meg en iskald Red Bull, sånn jeg drager fruktsmaken. Og så fikk jeg hente pakken min. Jeg tenker jeg bør åpne den når jeg kommer hjem. Da tar jeg åpne den når jeg kommer hjem. Jeg vet ikke om det der funker, men jeg skal åpne pakken. Jeg er litt redd for at det jeg har kjøpt ikke passer. Fordi jeg har kjøpt den i en størrelse som ikke passer meg. Det er bare det at jeg kjøpte den i en mindre størrelse. Fordi at det sto at den var stor i størrelsen. Så jeg får se om jeg må sende den tilbake eller ikke. Men det er en bukse. Jeg må nesten bare prøve den på. Men jeg er litt redd for at den ikke kommer til å passe. Så jeg skal gå og prøve den på. Jeg fikk han på meg. Sånn som dette her ser han ut. Han var veldig stram oppe i livet. Men det var ikke sånn plagsomt. Det kan hende, det går fint. Jeg har null peiling. Jeg tror jeg beholder buksen. Nå sitter jeg ved pulten min, og jeg skal åpne denne.
Jeg drikker også vann, for det er så varmt ute. Nå tror jeg at jeg skal redigere litt på en video. Tatoveringen min ser ganske ensom ut. Kommenter en tatovering jeg kan ta, sånn at Bobo ikke blir ensom. Klokken er bare 13:13, så jeg har mye tid i dag på å finne på ting. Jeg vet ikke helt hva jeg skal finne på. Jeg er på vaskerommet. Dette er et rom jeg aldri viser. Men jeg skal vaske klær. Det røde i vaskemaskinen er ikke blod. Det er farge. Etter man prøvde å farge noen gardiner. I tilfelle du tenkte på det. Men nå, jeg gjør ikke på så mye. Klokken er 16:35. Jeg slapper av. Jeg har fri i dag. Det ser ikke ut som at jeg har flyttet på meg, men jeg var oppe og åt middag. Og nå skal jeg drikke iskaffe, siden jeg hadde den i kjøleskapet. Jeg blir ofte veldig slapp midt på dagen. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg driver og vanner plantene mine. Eller jeg dusjer de i badekaret. Jeg skulle bare si takk for at du så på denne videoen. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram og adde meg på Snapchat. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Rainy day.